Hvis du vil sette sammen det beste redningsteamet, så det dette du trenger. En liten, men stor sjef som Bo, klar til å finne på de villeste planer. Altid i tide, takket være Lean, den raskeste minibrandbilen i byen. En politibetjent som Jayden, han har de kuleste dingsene. Partneren hans Stempel, en politibil som ikke redd for noen ting. Og så det Violet, sporty og eventyrlisten. Alltid på redningsoppdrag sammen med Aksel, en ambulanse som ikke sier nei til en fest. Snart kan du få møte det mest utrolige teamet, og de gleder seg til å få deg med på laget. Vi skal ta turen til Motopolis, og vi starter med et besøk på brandstasjonen. For man vet aldri hvem som kanskje trenger hjelp. Vi sjekker at alt står bra til på Kunstmuseet, et av skurkenes favorittsteder. Akkurat nok tid igjen til et lite lunsjeventyr, så følg godt med. Og så avslutter vi med et herlig kappløp før vi drar hjemover for å la motorene våre hvile. Redningsvenner, den nye serien, starter lørdag 5. november kl. 10 på Disney Junior.